Stavanger, the most beautiful city. Ja, i dag blir det faktisk en ganske bra dag i Stavanger, med sol og 17 grader. Og se så fint treet har blitt i full blomst nå. Ja, men det blir dessverre bare i dag. Det blir varmt og fint. Det skal jo ikke vare. I morgen detter temperaturen igjen, og da kommer litt regn. Det skal ikke være bare regn, men godværet, det er bare i dag. Jeg har en fin dag i Stavanger, alle som måtte befinne seg der. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. At nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk, gutt! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap, folk, gutt! Uten lovverksen, det!